I dag er det mandag 19. april. Jeg er på en liten tur ut i Østmarka igjen. Sist jeg gikk her så var det tjukk is oppover her. Nå er det bare noen små flekker igjen. Så er det tørt og fint å gå her nå. Det har blitt mange småturer nå i det siste. Det har nok litt sammenheng med at det har vært faktisk sånn småforkjøla nå i en ganske lang periode. Det begynte rett etter at jeg tok den første koronavaksinen. Om det er noe sammenheng, det er jeg ikke sikker på. Men det begynner å hjelpe nå, så nå får jeg begynne å tenke litt på teltturer igjen. Det er vær til det nå. Det er jo fint på dagen, og ikke minst om natta er det fin temperatur nå. Så da håper det ikke blir så lenge til neste telttur. Når det er sagt, så er det utrolig deilig bare å ta slike småturer også ut i marka, som ikke er så langt unna der jeg bor. Her har jeg alt jeg trenger. Det er stille og rolig. Fin skog, sola skinner, og oppe i ryggsekken har jeg med både mat og drikke i dag. I dag tenkte jeg skulle prøve å se om jeg fant noe bjerkesaft. Jeg har ikke med noe utstyr i dag, så jeg gjorde det veldig enkelt. Tok en liten kniv og lagde et lite hull i, så vidt inn i treet. Og så har jeg en flaske som jeg samler opp safta i. Det er ikke den mest effektive måten å gjøre det på, men det er et lite forsøk. Det som er viktig når jeg er ferdig er å tette igjen hullet, så sette en liten plugg inn i så jeg ikke skader treet. Da har jeg samlet litt bjerkesaft. Den hang halvtime sti. Det ble såpass mye, så det er bare for å teste. Så skal jeg prøve å lage meg litt bedre utstyr og prøve på nytt igjen om noen dager. Får jeg sikkert litt mer.